For at en flercellet organisme skal kunne eksistere, vokse og utvikle seg, må den stadig danne nye celler til erstatning for de som går tapt. Celledeling er også nødvendig for dannelse av kjønnsceller. Mitose er vanlig celledeling for vekst og utvikling. Meiose er den formen for celledeling som omhandler kjønnsceller. Stamceller sørger for kontinuerlig tilførsel av nye og modne celler til organismen. Alle celler har sitt utspring i stamceller. Stamceller kan differensiere videre eller forbli stamceller. Og det er viktig at noen forblir stamceller, slik at vi har noen som vi kan lage nye celler av. Terminalt differensierte celler er modne og spesialiserte celler, og disse deler seg ikke så ofte. Cellulær utvikling består av flere trinn. Det er selve celledelingen, proliferasjonen. Det betyr at man kopierer nukleært DNA, og man får et komplett DNA-sett i hver dattercelle. Så er det veksten, økning av størrelse før neste celledeling. Og så er det celledifferensieringen, modning eller utdannelse av cellene, slik at de kan utøve sin funksjon. Det finnes to typer celledeling, mitose og meiose. Mitose er deling av kroppsceller, altså de som lar seg dele. Og det foregår hele livet for å vedlikeholde organismen, men hastigheten er avhengig av vevstypen. Så er det meiose. Det er deling av kjønnsceller, altså spermier og eggceller. Det består av to faser, første og annen deling. Først er det en reduksjonsdeling, slik at vi får en halvering av kromosomantallet. Deretter blir en dobling igjen, og en normalisering av kromosomantallet. Før celledelingen kan skje, kopieres kjernens innhold av DNA i en prosess som kalles DNA-replikasjon. DNA er det eneste molekylet i cellen som kan lage en kopi eller en duplikat av seg selv. Duplikasjonen, eller dupliseringen, eller replikasjonen, skjer i prinsippet på samme måte som produksjon av pre-mRNA. DNA er formet som en dobbelthelix, det vil si at to DNA-tråder er tvunnet sammen som en spiral. Hver av de to trådene i dobbelthelixen virker som en mal eller templat for to nye DNA-tråder, som lages under replikasjonen. Etter replikasjon består DNA-helixen derved av en gammel og en ny tråd. Det er viktig at kopieringen av DNA foregår feilfritt, og det er mange kontrollpunkter underveis. Likevel forekommer feil. I kjernen er det enzymer som kontinuerlig overvåker replikasjonen og reparerer feil og skader som kan oppstå. Det kan bli problemer hvis det oppstår feil i de genene som koder for disse reparasjonsenzymene. En celle med en slik feil som ikke blir reparert kan utvikle seg til en kreftcelle. Dette bildet viser stadiene i cellesyklus. I punkt 1 så er det replikasjonen av DNA, og det skjer i det som kalles S-fasen i cellens livssyklus. S står for DNA-syntese. I neste fase, G2, forbereder cellen seg til selve delingen. De øvre bestanddelene av cellen dobles også, slik at det blir nok til de to dattercellene. Punkt 2. Selve celledelingen, eller mitosen, starter med at hvert kromosom pakkes tettere og tettere sammen. Samtidig løses kjernemembranen opp, og et omfattende system av tynne proteintråder, såkalt mikrotubuli, strekkes mellom cellens to poler eller ender. Punkt 3. Alle kromosomene blir så fanget opp av disse mikrotubuli-trådene, og plassert pent på rekke og rad midt i cellen. Legg merke til at hvert kromosom nå har to kromatider, siden DNA-innholdet nettopp er kopiert. Denne fasen i cellesyklus kalles metafase. 4. Når alle kromosomene er korrekt på plass, skilles kromatidene fra hverandre og trekkes til hver sin pol eller sin ende i cellen. Dette er anafasen. Kort etter begynner kromosomene å pakkes ut igjen, og kjernemembranen gjenopprettes i det som kalles telofasen. Punkt 5. Mitosen avsluttes ved at selve celledelingen skjer, cytokinesen. En ring av bevegelige molekyler samles mellom de to cellekjernene, og den snøres sammen nesten som en belterem som strammes. Til slutt skilles de to dattercellene fra hverandre. Og siste punkt, 6. De nyfødte dattercellene tilbringer så en kort eller lang tid i det som kalles G1-fasen. Det er i denne fasen cellen utøver sin funksjon.
og det er i GM-fasen at det avgjøres om cellen skal gå inn i ny S-fase eller dele seg igjen, eller om den skal bli i GN. Mange gener som er involvert med utvikling av kreft har sin funksjon i regulering av overgangen fra G1 til S-fasen.